Når kvelden sig på, er det Stig sin tur til å være magiker. Da har vi kommet til delen av programmet hvor jeg skal lage dry martini. I dag har jeg valgt å lage en litt annerledes. Det blir en litt søtere variant. Jeg har valgt å bruke multebær. Det er litt gin, det er litt akvitt, honning, shaket, rett i glasset. Nydelig. Stig, hallo igjen. På en sånn høstkveld som dette, vakre Gaustatoppen bak her. Hva er dette her, Stig? Dette er en fruktmartini med multebær. Og så har jeg brukt gin fra Kongsberg, og så en akvitt med tungt vann i. Selvsagt. Og så er det selvfølgelig honning. En litt søtere variant, så jeg har liksom dedikert denne til Frida. Da. Ja. Jeg elsker deg. Ja, det er nydelig. For en kveld. Mm. Ja. Ha? Det har gått med litt tungt vann i, altså. Det er lenge siden jeg har fått. Du kjenner det. Sette seg litt. På Gaustatoppen Resort er det enda mer magi å få oppleve. For Frida har overraskende funnet en gammel venn. Jimmy Lappalainen! Hei, Frida! Så roligt att kul att se dig. Det. Samma. Verkligen. Jag fick ju veta då att du var här och jobbade, så det var ju superkul. Ja, vi har tänkt sätta upp en härlig höstig treetersmeny som vi har skapat här nu för ett par veckor sedan och satt igång. Nu har vi då kvällens förrätt som vi har lagat till den. Det är en eldad fröjalax med lite citronbeter och getost och lite rostade hasselnötter. Det ser väldigt gott ut. Tack. Tack Jimmy. Låt det smaka. Mm.